Kjære herre og frivillige. Frivillighetsdag blir ikke i år som alt annet, så vi er jo nødt til å gjøre det litt på en annen måte, og derfor er vi takknemlige at våres ordfører har lyst til å takke dere for all den innsatsen dere har gjort. Etter ordfører har vi fått også Kirsti Iversen, som skal lese en dikt som er dedikert til alle lag og foreninger, og for alt det de andre frivillige har gjort her på Harøy. Jeg vil også bruke en ledning og oppfordre alle dere frivillige å komme med forslag og ideer. Hva er det mer kreativt vi kan gjøre i disse rare tider? Så gjerne send noen forslag til Harøy Frivillig Sentral, så kan vi finne på noen kreative nye løsninger på våre frivillige tiltak. Og så vil jeg også oppfordre dere å begynne å sende forslag til frivillighetspris som vi kommer til å bli delt ut i 2021. Så fra nå av er det mulig å sende forslag til Harøy frivillighetspris for 2021. Kjære herrefjæring, kjære frivillig. I år er det 35 år siden FNs dag for frivillig arbeid ble opprettet. Vi skulle ha vært i lag i dag, sånn som vi bruker var. Men i stedet så får jeg helse dere på denne måten, digitalt. I 2019 så sa jeg dette her på frivillighetens dag. Samfunnet har ikke klart seg uten dere. Eller for å si det på en annen måte, vi hadde ikke klart oss uten hverandre. Den dagen så var det ikke noen som kunne se for seg konsekvensene ut av en pandemi for sivilsamfunnet, og hvor stor betydning det skulle få. I dette rare året 2020, så vil jeg på vegne av kommunen likevel takk for løsningsorientering og for den innsatsen som er lagt ned, og utholdenhet hos alle gjennom noen krevende måneder. Det er ingen tvil om at frivillighetens rolle blir bare mer og mer betydningsfull i samfunnet vårt. Vårt arbeid de siste månedene er et godt eksempel på medborgerskap og samskaping i en tid hvor det har vært særlig viktig å se hverandre og definere utfordringene, finne gode løsninger og i fellesskap gjennomføre tiltakene. Summen av kloke hoder og hender som kan bidra gjør oss i stand til å håndtere disse krevende utfordringene. Jeg tenker spesielt på den store dugnaden som her i dagene er, som vi ikke fikk gjennomført i år. Og på 17. mai, som vi likevel fikk en fin feiring av digitalt, da vi så mange kreative løsninger for å feire nasjonaldagen, samtidig som vi overholdt smittevernreglene. Det er her i fjæringene på sitt beste. Men vi har også fått kjent på savnet. Savnet etter den normale hverdagen. Nå kan vi spørre hvilken hverdag skal vi tilbake til etter pandemien? Hvilke utfordringer som vil prege samfunnet fremover? Hvordan blir frivillighetens rolle i den nye normalen? Det er i alle fall mer og mer tydelig at frivillighetens rolle er viktig, og det danner det lappeteppet av relasjoner som binder mennesker sammen til hverandre og gir livet mening. Det er godt å spille fotball, synge i kor, spille i korps eller å være en besøksvenn. I år har vi erfart at vi trenger et raust samfunn hvor vi ser hverandre og stiller opp for hverandre, både når ting er sånn som det skal og når ting butter imot. Fredsprisvinner Albert Schweitzer sa, overalt hvor du snur deg, så finner du noen som trenger deg. Og det er akkurat det prinsippet som materialiserer seg i frivilligheten. Takk for oppmerksomheten, takk for innsatsen og gratulerer med dagen. Hipp hurra for støtteforeningen vår, som samler inn penger som idrettslaget får. Hvert eneste år møtes en ivrig gjeng som produserer for salg, produkter i fleng. Vi hyller støtteforeningen som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Vi har et aktivt og veldrevet idrettslag. Unger og voksne som trener i lag. I hallen på idrettsbanen er hjertelig til stede. Lykke når herrefjæringen boltrer seg i idrettsglede. Vi hyller idrettslaget som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Herredagen er fantastiske dager. Vi er så glade for alt dere lager. Kulturarrangementer, boder og så aller mest. En arena for å møtes. Fantastisk folkefest. Vi hyller herredagene som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Pensjonistforeningen på Herøy er en trivelig gjeng. Skape liv og røre for de som trenger, og møtes for en kaffekopp og koselig prat, og ikke minst noe godt på et fat.
Vi hyller pensjonistforeningen som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Husflidslag er vi glade for å ha. De tar vare på gamle tradisjoner, og det er bra. Så inviterer de innimellom på Husflidskafé, slik at vi kan få se hva de holder på med. Vi hyller Husflidslaget som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Møtestedet med latter og glede. Mange kulturer hjertelig til stede. En viktig møteplass for kommunen vår. Det håper vi virkelig politikerne forstår. Vi hyller møtestedet som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Her er Musikkorps med sin rene, klare klang. Gleder oss med vakker musikk gang etter gang. En herlig gjeng som stiller opp og gjør dager som 17. mai helt topp. Vi hyller Herre Musikkorps som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. På havna der jobbes det til tider svært mye, og mange tar seg det bryet og stiller opp på dugnad for Herøy båthavn, som på landsbasis virkelig har fått seg et godt navn. Vi hyller båtforeningen som seg hører og bør, for engasjement og glede og jobben dere gjør. Kjære Røde Kors, dere jobber godt, og innsatsen deres er superflott. Mange gamle som kanskje ikke er så gode til å gå, blir veldig glade når dere banker på. Vi hyller Røde Kors som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Hver tirsdag så er det liv og latter, og mange gjerne godstolen erstatter med en trivelig stund på fellesstua vår. På tirsdagskafé er det mange som går. Vi hyller tirsdagsklubben som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. En gjeng som er herlig og trivelig, er gjestdammene som alltid er så glad å bli, får oss ut på tur og koke kaffe på bål. Vi synes virkelig dere fortjener en skål. Vi hyller gjengen som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Her er Dønna, det er fotballaget som vi heier på. Når de kommer ut på banen, hører vi fra store stå. Ut og kjempe, ut og vinne. Ingen tvil at vi er best. Her i Dønna, ingen andre skaper bedre fotballfest. Vi hyller her i Dønna som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Det er alltid trivelig med lesestund. Dere som bidrar er litt av et funn. For gleden ved å bli lest for er utrolig stor. Og lykke for den som får høre det skrevne ord. Vi hyller lesestundgjengen som seg hører og bør, for glede og engasjement og jobben dere gjør. Til dere som nå ikke har blitt nevnt, tro ikke at dere er glemt. For bakere, ordnere, musikere, de som alltid sier ja, de frivillige som vi er så avhengige av. Vi hyller dere og gleder oss over at vi er mange. Og selv om innsatsen kan være krevende og lange, så er det dere gjør så utrolig bra. Vi hever glass og roper hurra! For selv om dette året ikke ble som vi hadde tenkt, da Norge i mars ble bortimot stengt, er frivillighet viktigere enn noen gang. Mange trenger gode ord, oppmerksomhet, latter og sang. Vi må holde sammen og hjelpe og støtte. Være på og vite at ja, det vil nytte. Vi hyller frivilligheten som jobber jevnt og trutt. Og husk alle sammen, det blir bra til slutt.